Jeg vil takke interpellanten, men også statsråden for et godt svar. Jeg tror det er viktig at vi nå hever blikket litt grann i forhold til den debatten som har rast den siste tida, der ulike organisasjoner har prøvd å introdusere et nytt begrep i Norge, nemlig papirløse. Jeg må si at det har blitt dokumentert her fra flere av de foregående talerne at er det noen som har papir, så er det mange av disse vi snakker om. Det har fått avslag på avslag på avslag. Det har ikke tatt det til følge. Det er utgangspunktet for denne debatten etter min mening. Og vi ønsker i Høyre en streng og rettferdig asylpolitikk. Skal vi få til det, skal vi få en rettferdig asylpolitikk, så må vi forvente at spillereglene blir fulgt. Og da kan vi si at det kan være spillereglene det er noe galt med. Og det har vi påpekt flere ganger. Blant annet så sier Høyre at regjeringen bør ta tilbake mer av ansvaret for asylpolitikken ved å gi seg selv muligheten til å instruere Utlendingsnemnda i spesielle saker, ikke enkeltsaker, men på mer generelt grunnlag. Den adgangen ble fjernet for noen år siden, da det var en redsel for at det gikk politikk i alle saker. Men dette er faktisk politikk, og det er viktig at regjeringen også kan handle raskt når de ser endret utviklingstrekk. Men det aller viktigste, og som jeg venter i spenning på at regjeringen skal komme med, det er oppfølgingen av det utvalget som Øystein Mæland ledet, der det ble gått gjennom saksbehandlingsreglene, saksbehandlingsprosedyrene, som både representanten Ingalill Olsen var inne på, og også andre har vært inne på, så er det en ond sirkel han kan komme inn i. Dersom en forventer at enhver omgjøringsbegjæring skal gi ekstra oppholdstid i Norge, og særlig hvis det skal munne ut i et generelt amnesti etter en viss periode. Det er Høyre sterke motstandere av. Vi ønsker ikke et amnesti. Det vil undergrave asylpolitikken. Men så er det jo en annen side av saken, og den var også statsråden inne på, at hvis du har en situasjon der asylsøkerne faktisk er ureturnerbare, så vil du altså kunne oppnå opphold i Norge på humanitært grunnlag. Hvis du samarbeider, så står det på departementets hjemmeside når det gjelder denne stortingsmeldingen om barns situasjon, så står det at hvis du har vært i Norge i 3 år, du har samarbeidet fra dag 1, men du faktisk ikke kan returneres, så skal du kunne gis opphold i riket. Så det er altså mange, holdt på å si, luftehull, ventiler i dette systemet, og de blir forhåpentligvis utnyttet på en god måte, sånn at det er de som virkelig har det behovet for anledning til å bli her. Men det som er problemet nå, det er jo at hvis en ser på den totale innflyttingen til Norge, innvandringen til Norge, så utgjør for eksempel arbeidsinnvandrere og familiegjenforening utgjør 80% av de som kommer til Norge, og som er her for å bidra i samfunnet. All fokus i alle debatter er på en liten andel av det totale antall. Nå snakker vi da om de såkalte papirløse, som er et begrep jeg ikke har noen sans for. Men de resterende 80-90% som skal integreres i det norske samfunnet, som skal delta i norsk arbeidsliv, som skal delta i norsk samfunnsliv, der blir offeret liten interesse. Vi hadde en interpellasjon for noen uker siden med Per Kristian Foss om polakker som blir arbeidsledige i Norge, og som da ikke får adgang til norskopplæring hvis det ikke er heldig å bo i Oslo og Akershus, for der er det noen spesielle kurs. Den type problematikk blir veldig ofte satt i bakgrunnen til fordel for en debatt om en liten gruppe som er her ulovlig, som ikke ønsker å returnere til hjemlandet sitt frivillig, og som heller ikke samarbeider. For hvis det samarbeider, så er det mange muligheter, som statsråden og andre var inne på. Det er bistand økonomisk, det er mange andre muligheter, kursing og så videre. Så jeg håper at vi kan få en debatt fremover som går på saksbehandlingsreglene, få ned antall omgjøringsbegjæringer, få en raskere gjennomstrømming, få ned saksbehandlingstiden generelt, og ta bedre vare på de som kommer til Norge som har krav på opphold, gir deg gode tilbud, norskopplæring, gir deg arbeid og så videre. Det er det viktigste, synes Høyre.